kveld. Jeg vil få lov til å ønske våre brødre helt til å begynne med velkommen, Ludvig Karlsen og Knut Odal. Vi har jo satt dette helga som min vei til Jesus da. Og nettopp det er det jo det dreier seg om min vei, og den veien du har gått. Og det er vel ingenting som er viktigere at vi har fått lov til å komme til Herren og fått møte han og oppleve hans nærvær og hans kjærlighet. Vi skal begynne å synge en sang sammen som er kjent, og tenkte til å begynne med her skal vi synge da Jesus dekket har et bord for de hellige på jord, og nettopp det han har dekket et bord for oss også denne kvelden her. Jesus dekket har et bord for de hellige på jord, og han innbyr hver og en til denne fest. Mer enn mann av husen vær, all vår drang kan fylles her, og så herlig å få vær med Jesu hjelp. Ennå rekker han hver hungrig livets mor. Hans disiple hadde gått for å fiske, inte få skuffet i betraktet sine domme gang. Men som Jesus der og hør sine venner fisk og brød, slik vår frelser alltid metter sine barn. Jesus livets kilde der, for hver sjel som tørster her, men i himlen han den beste vin har gjett. Han som selger livets brød, gi til dem som er i nød, kom til han, for ved hans bord er ingen glem. Hans brud for kronen der, ledes frem i stukne klær, hun sin brud om strone dame stiger skam. Det hun led for ham på jord, glemmes der hvor Jesus bor, hun med andre gjerne skal i himmelen stam. Kom til mot din Herren, skattebrød i ørkenen sang, men nå rekker han hver hungrig livets ord. Ja, det er det han gjør. Han rekker oss igjen og igjen sitt eget ord, og gir oss det, åpenbar det for oss. Vi skal også synge navnet Jesus blekner aldri.
Det er en utrolig sterk sang, dette her, i navnet Jesus blekner aldri. Navnet Jesus blekner aldri. Det æres ei av tidens dag. Navnet Jesus, det evig. Ingen det Guds slette kan. Det har bud til unge gamle, skyter stadig friske skudd. I de to siste dagene så har jeg gått og tenkt på noe som har blitt levende for meg. Og ofte så ber vi om
ånden skal komme. At ånden må falle over oss, og at ånden må gjøre det, og ånden må gjøre det. Og jeg har grunnet litt på, egentlig er det rett slik vi ber. Og jeg har kommet til det at vi må se hva Bibelen sier. Vi er født på ny, vi opplever en ny fødsel, vi opplever Guds ånd i våre liv. Og Paulus han skriver da i Efeserbrevet, i det første kapitlet, og der leser vi først, skal vi lese det. Det synes jeg er godt å kunne begynne kvelden her med, det som Paulus sier i Efeserbrevet kapittel 1. Det er ofte så må vi, alt må grunnes på Guds ord, alt må vi finne dekning i Guds ord for, og der er det som Paulus skriver i det 13. verset, første kapittelet, Efeserbrevet kapittel 1, vers 13. I ham har også dere, da dere fikk høre sannhetens ord, evangeliet om deres frelse. Ja, i ham har også dere, da dere kom til troen, fått til innseil den hellige ånd som var lovt. Når vi har fått oppleve det vi kaller for den nye fødsel, så har det skjedd et underfullt verk i våre liv. Gud har flyttet inn. Det er ingen andre som har flyttet inn. Når Gud har fått gjort sitt verk i vår liv, frelsesverk i vår liv, så har han flyttet inn der. Så denne kvelden her, så vi bærer, vi som er kommet til liv i Gud, vi er bærere av hans ånd. Vi har det i oss. Og vi kan prise og takke vår Herre for at han har gitt oss ånden til pant. Han har gitt oss det. Vi trenger ikke å be om det. Kom, Herre, med din ånd. Kom og fyll oss. Kom og gjør det og det. Vi trenger ikke gjøre det. Han bor i oss. Skal vi lese det som står i 1. Korinterbrev også, bare for å illustrere det som jeg vil si litt om her da. Der sier han der også der, i det 16. verset. 3. kapittelet, 1. Korinterbrev 3, 16. Så sier han, vet dere ikke at dere er Guds tempel, og at Guds ånd bor i dere. Det kan vi si et høyt halleluja til. Det er nettopp det som har skjedd, at han har tatt bolig i oss. Derfor er det når vi kommer i sammen til møter og gudstjener, så skal vi ha noe med oss. Og da tenker jeg på den lille gutten som vi finner i evangeliene som hadde en lille nistepakke med seg. Disse fem brød og to fisker. Han hadde med seg en liten nistepakke. Og den ble til en slik rik velsignelse for de menneskene som var der. 5000 menn, foruten kvinner og barn, står det, ble mettet av fem brød og to fisker. Så når vi kommer til Guds tjenester og møter, så har vi noe med oss. Du bærer hans ånd med deg. Du trenger ikke å si at, ja, men kom med det. Når vi leser hans ord og fyller oss med hans ord, som er sannhetens ord, så fylles vi opp. For Guds ord, det er levende, står det. Derfor er det, vet dere ikke at dere er Guds tempel? Vi er et tempel. Du er et tempel, jeg er et tempel, og at Guds ånd bor i dere. Vi har så mye å takke for, og lovprise Herren for. Og det er, jeg bare tenker, vi kan lovprise han, og takke han for hans nærvær i ditt og mitt liv i denne kveld. Og så sier han det selv, Jesus, der to eller tre er samlet i mitt navn, der er jeg midt iblant. Så da er han her for nettopp å kunne løfte oss opp her i kveld. Han er her for å løfte oss opp. To eller tre er samlet i mitt navn, der han midt iblant dere. Hva er det for noe? På grunn av at du har Jesus Kristus boende i ditt liv, der er han til stede, og der vil han også velsigne.
Så vi kan bare lovprise han og takke han for hans nærvær her i kveld. Han her. Han ikke langt borte. Han nær ved. Og det det. Vi tenker å fare opp til himmelen for å hente han ned, eller avgrunnen for å hente han opp. Han her. Og det det hvis vi kan være med og proklamere og forkynne for makter og myndigheter. Han her. Gjennom ditt liv og gjennom mitt liv så har han til å se det her. Og det det så godt å vite. Han her. For å velsigne oss. Skal vi bare prise Herren i sammen. Vi skal ta bønnebegjær med. Vi har bønnebegjær i vår familie, som dere vet. Vår sønn og vår svigerdatter som fikk den lille knøttet da. Og vi ber om at Gud skal holde sin hånd over det. De jo på Rikshospitalet, og vi har andre bønnebegjær også da. Så det vi kan, du kan løfte din hånd der du er nå, og Herren ser til hver enkelt en. Herren vet at også jeg trenger mye forbønn fremdeles, men Herren han har sagt han vil være med. Kan man be for en slekting som har fått kreft? Det skal vi gjøre, Ludvig. Vi skal be for din slekting da. Skal vi bare takke Herren for han her. Takk Herre for at du her. Takk for du som under, du bor ved troen i våre hjerter. Takk for du ikke fraværende, men du nærværende. Du her, i denne stund du her. Og jeg ønsker å takke deg for åndens iboende kraft i våre liv. Takk for at du sa det, Jesus, at du skulle gi oss kraft. Og takk for kraften i våre liv, Herre. Og jeg takker deg for denne kveld, så vi kan få lov til å ære deg og tilbede deg for din storhet og din skjønnhet, Herre. Takk for du har frelst oss, Herre. Ikke ved menneskelige ord, Herre Jesus, men ved sannhets ord vi født på ny, Herre, til et levende håp, Herre. Og jeg ønsker å takke deg, for du her, midt iblant oss i denne kveld, Herre. Og jeg takker deg, Jesus, for du går imellom oss, Herre. Og du bare gjester oss i denne kveld, Herre. Du gjester mitt hjerte, Herre. Og du gjester mine brødre og søsters hjerte her i kveld, Herre. Du gir oss en ny opplevelse av deg, Jesus Kristus. Gjennom ordets forkynnelse så ønsker du å løfte oss opp, far i himmelen. Du ønsker ikke å trykke oss ned, men du ønsker å løfte oss opp, Herre. Og du ønsker å åpne våre øyne klart og tydelig, så vi ser hva vi har fått del i, Herre, for vi har fått del i din rettferdighet, i din hellighet, halleluja, i din godhet, og vi får del i din ånd også, for den det iboende i våre liv, Herre, og vi ønsker å takke deg for denne kveld, Herre. Takk for at du ser bønnebjæren i denne forsamling, Herre, og jeg bare takker deg, Jesus, for du vil ha din hånd hvile over den enkelte i denne kveld, Herre. Takker deg, far, for du så dette bønnebjæren som Ludvig la fram, Herre, slektingen som fått kreft, Herre, og vi bare legger den fram for deg, og vi sier, far i himmelen, takk for at det finnes kraft i ditt navn, Jesus Kristus. Takk for det finnes kraft i dine sår, Jesus Kristus, og du mektig til å gjøre under, Herre, for du underes Gud, Herre. Jeg ønsker å takke deg for det, for all godhet, all nåde som vi til del, Herre. Så ønsker jeg å takke deg, far himmelen, for du ser alt Jesus i våre liv, Herre, og du ser også min datter og min sviger datter som har min sønn og min sviger datter som får ditt lille barn, Herre. Bare ber om din velsignelse, ber om din beskyttelse, Herre. Vi takker deg for vi kan legge alt fram for deg. Dyrebare frelse. Takk for du her, Herre. Takk for du her, Herre. Takk for du bare, vi takker deg for du vil ha gjest oss i denne kveld på underfullt vis, Herre. Du vil bare trene vår liv på en enda sterkere måte, Herre. Du som bor der, du vil trene vår liv på en enda sterkere måte, Herre. Og vi skal få oppleve og kjenne at din kraft berører oss, ditt ord berører oss, Herre. Vi takker deg, far, for det. I Jesu dyrebare og mektige navn. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Skal bare minne om Jesu foran. I morgen det nytt møte igjen. I kveld så det Ludvig som taler. Vi får en liten hilsen av Knut her. Men i morgen så det Knut han vil fortelle om sin livsforvandlende opplevelse. Det er at Gud trådte inn i hans liv på en sterk måte. Skal vi få høre klokken 6 i morgen. Og så vil vi møte igjen på søndag. Så etter møte i kveld det også kafé her. Så fint om du stanser igjen og blir med. Men vi skal synge en sang i sammen her, og så skal vi være med og gi gave i kveld her. Gud velsigne hver enkelt en glad giver. Da skal vi synge «Salige visshet, Jesus min». Og etter det så skal vi få en liten hilsen av Knut her, og så det Ludvig som synger og taler her. Salig visshet, ja. Mm-hmm.
salige viser. Jesus min, han min hyrde, kaller meg sin. Salige viser, ut i min sjel. Jesus kjøpt meg, allting vel. Han min glede, han min sang. Han vil jeg prise livsdagen lang. Han skal jeg evig love hos Gud. Han min brudgom, jeg hans brud. Allting jeg gav han, allting jeg vann, evighetsdag. Himlen åpen, engler fra Gud, bringer til jorden kjærlighetsbud. Han min glede, han min sang, han vil jeg prise. Salvet med ånden, kjærlighetsord, kjøpt ifra himmelen etter hans ord. Vil på min tunge, vil i min bar, han har meg fylt med kjærlighet var. Han min Vær så god, Knut. Ja, Guds fred, alle sammen. Godt å være tilbake igjen. Jeg skal fatte meg i korthet. Vi skal gi Ludvig god tid. Gleder meg til å høre deg. Men i morgen, som Ketil sa, at jeg skal avlegge mitt vitnesbyrd. Men det har blitt mye tanker som har stoppet opp, da, liksom mer rundt det. Men jeg tenkte på en ting, og det Guds lys. Det har liksom kommet til meg så ofte, så begynte jeg å lese litt, da, og da blir det veldig mange skriftsteder. Så nå skal dere bli langt møte. Nei, jeg skal være veldig kort. Men vi kan bare lese noen ord fra skriften.
Og salme 43. 3. 43, 3. Send ditt lys og din sannhet, la dem lede meg. La dem føre meg til ditt hellige berg og til dine boliger. Altså, jeg så glad for at jeg ble tatt ut av mørkets makt og satt inn i hans elskede sønns rike som står i Kolosserne. Og jeg må si at jeg får lov til å vandre i lyset med han. For det står at Guds ord er en lykte for min fot og lys på min sti, står det. Og så står det også at i Johannes 8,12, jeg er verdens lys. Den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Og det var noe det Ketil var inne på. Vi har lyset i oss. Og det får lov til å skinne i oss. Så kan jeg fortelle om en liten, mulig jeg har sagt det her før, men jeg hadde en opplevelse i Sjømannskirke i Spania. Og det var en åpenbaring for meg. Og det er noe dette her med dette lyset, for det står i Johannes første brev, i det første kapittel og femte verset. Gud er lys, og det er ikke noe mørke i ham. Tenk på at vi har fått lov til å kjenne han, som det ikke er noe mørke i. Så var det i denne kirken, var det nadveismøte. Det er jo kirkens regi, da, og det han pratet om dette med syndens forlatelse, og så skulle man ta brødet, og så skal man drikke vinen. Og jeg hadde en veldig sterk opplevelse akkurat i det øyeblikket. Så var det et ord som kom til meg, og jeg har et lite handicap. Jeg er veldig dårlig husk, altså. Jeg er veldig dårlig på å sitere skriften. Jeg må liksom tale frem og lese det. Da er man jo sikker på at det blir riktig. Men akkurat det skriftstedet, det er noen andre til jeg husker også, da. Men det ordet, det kom så klart i mitt indre når jeg satt der. Og jeg forstod skriften så veldig tydelig. For det står i det syvende verset, i det samme kapitlet. Men dersom vi vandrer i lyset, like som han er i lyset, da har vi samfunn med hverandre, og Jesus, hans sønns blod, renser oss fra all synd. Og da ble det så veldig klart for meg. Jeg trenger ikke gå fram for å få syndforlatelse. Jeg er frelst, min sak er oppgjort. Men i min vandring, så kan jeg få lov til å vandre i lyset. For det er ikke synden som er problemet. Det er det at ikke vi er villige til å løfte fram synden framfor Herren. Og la han få lov til å lyse på det. Vi holder det skjult. Det er ting, kan være ting i livet vårt, som Gud ikke har fått sin vei med, og at vi er villige til å la oss forvandle. For dersom vi vandrer i lyset, da har vi samfunn med hverandre, står det. Hva betyr det å vandre i lyset? Det er å vandre med Herren. Å ha den stadige påfyllingen, næringen, som Gud kan gi til ditt åndelige liv, så vil han vise deg ting i ditt liv. Og det er det som er helliggjørelsen, når vi kan få lov til å legge av oss ting som er vanskelig. For vi kan erkjenne det, at vi er svake, vi er skrøpelige, og vi trenger Jesus. Det var derfor vi kom til Jesus en dag, og skjønte at jeg klarer ikke dette selv. Jeg er fortapt. Jeg skjønte at jeg var en synder. Jeg var på vei. Jeg skjønte ikke den gangen, skal ikke jeg ta mitt vitnesbyrd i dag, men jeg skjønte det at det måtte noe annet til i mitt liv. Jeg fant Jesus, eller han fant meg. Og så fikk jeg se lyset. Lyset fra evangeliet, Guds ord. Du kan få lov til å lyse på hver en krok i mitt liv. Alt kan jeg få lov til å legge framfor han. Og så kan jeg ha det fortrolige samfunnet med Herren. Da blir livet godt. For det er det vi ønsker, å komme videre med han, at det er ting, at alt jeg gjør, det skal være for å løfte opp hans ord, hans sak.
Det ikke min sak, det hans sak. At mitt motiv rett for alt det jeg gjør. At jeg ikke har noe sånn der skjulte motiv for å stille meg fram eller gjøre ting for å ystre vinninger eller hva det enn måtte være I mitt liv. Men at jeg kan få ha et rent hjerte innenfor han og si det at Herre, jeg ønsker virkelig å få lov til å leve og tjene deg, Herre. For det et mørke noe som kommer over denne verden, men vi har fått sett lyset fra himmelen, halleluja, og det vårt hjemland. Takk og lov og pris. Det var min nylige hilsning I dag. Kom igjen. Ja, Guds fred, alle sammen. Takk for sist. Det noe lyd her, bror? Litt grann. Feil mikk. Litt grann. Der kommer du litt, kanskje. Ikke. Dere hører meg likevel. Det godt å være frelst. Godt å se dere alle sammen. Takk for invitasjon til å komme hit sammen med Knut. Jeg har gledet meg til å møte dere igjen. Å være sammen I noen møter her. Og det har vært en enkel bønn til Jesus. For møtene vi skal ha sammen, det jo at... Jeg tenkte vi skulle synge et kjent kor før jeg synger en sang og deler Guds ord. Kan du gjerne være med og synge av hele ditt hjerte og så det jo sånn at vi synger jo ikke bare for å synge men vi tror på det vi synger, venner. Ikke det flott? Det det som den store forskjell på sangen vi synger når vi synger sangen om Jesus eller de sangene som de synger der ute. Vi tror at vår gjenløse lever, og at han bor ved troen I vårt hjerte. Og må Jesus hjelpe oss alle, at han ikke bare lever I vårt hjerte, men at han får lov å være Herre. Og derfor så synger vi alle sammen. Han Herre, Jesus Herre. Vær med å synge. Han Herre, Jesus Herre. Allsmäktig Fader och Gud Ja, han Herre Jesus Herre Han skall regera till slut Ja, han Herre Jesus Herre Allsmäktig Fader och Gud Han Herre Jesus Herre Han skall regera till slut Böj dig stille ned för hans kors. Han gav sitt liv, för han skall regera till slut. Ja, han Herre, Jesus Herre.
allsmäktig Fader och Gud. Ja, han är Herre, Jesus är Herre. Bara han ska regera till slut. Hör hans röst, talar fred som ej världen kan ge. Frykt så ej, men tro hans ord, för han skall regera till slut. Ja, han är Herre, Jesus är Herre, allsmäktig Fader och Gud. Han är Herre, Jesus är Herre, för han skall regera till slut. Amen. Är inte det underbart, vänner? Han har gett oss något att förhålla oss till på vägen. Hör hans röst, taler fred som ej världen kan ge. Och vilken röst är det? Det är detta ordet här som han har gett oss, sannhetens ord, halleluja, som inte kan rockas. Och när vi förhåller oss till det ordet som visar vägen hem till Fadern, halleluja, ja, då är det bara ett mål som vi har i vänta, det är himlen. Och må Jesus välsigna oss alla som är på möte här ikväll, att vårt mål och våra ögon är fästet emot det stedet. Halleluja. Och det är ett hopp, vänner, som vi har. Bibeln säger att det är ett hopp som inte gör till skamme. Så Gud välsigne oss alla till att fäste blicket på Jesus. Han ger mig kärlek, han ger mig liv, han kan förlåta och glömma. Ja, nu ser jag himlen, han leder mig dit, för Jesus skall hämta mig hem. Jesus ger mig kärlek, liv som aldrig dör. Nu har jag gemenskap och glädje. Han har sett min längtan, han har hört min bön, han har förvandlat mitt liv. Sing med! Ja, han ger mig kärlek, han ger mig liv, han kan förlåta och glömma. Nu ser jag himlen, han leder mig dit, Jesus skall hämta mig hem. Här är jag en främling, himlen är mitt hem, och jag längtar dit till min Fader. Aldrig mera tårar jag får se min vän, för Jesus ska hämta mig hem. Han ger mig kärlek, han ger mig liv, han kan förlåta
ser jag himlen, han leder mig dit. Jesus ska hämta mig hem. Ja, han ger mig kärlek, han ger mig liv, han kan förlåta och glömma. Nu ser jag himlen, han leder mig dit. Jesus ska hämta mig hem. Amen. Ja, det stort, venner. Tenk hvilken nåde. Han gir meg kjærlighet, han gir meg liv. Det gjør han med oss mens vi her. Men tenk for en nåde snart. Halleluja. Snart vi ikke lenger her. For snart reiser vi hjem til himmelens salighet. For alltid å være sammen med ham. Jesus skal hente meg hjem. Og må tanken på det gjøre noe med oss, venner. Det at vi får lov å forvente og tenke og tro at Jesus kommer. At det gjør noe med oss. At vi ber til Jesus, fyll meg enda mer med din hellige ånd. Fyll meg med den forventningen. Fyll meg med enda større lengsel, himmellengsel. Og vi trenger det som aldri før. Jeg tenkte vi skulle lese av Guds ord sammen til min enkle hilsen på vårt møte her i kveld. Og det noen kjente vers som jeg har blitt stille for å lese sammen med dere. Og noen tanker som jeg vil dele. Fra Matteus evangelium. Matteus i det 8. kapittel. Og fra vers 5, der leser vi i Jesu navn. Da Jesus var på vei inn i Kapernaum, kom en offiser til ham og bønnfalt ham og sa, «Herre, tjeneren min ligger lam hjemme med store plager.» Jesus sa til ham, «Jeg skal komme og helbrede ham.» Men offiseren svarte, «Herre, jeg ikke verdig til at du kommer inn under mitt tak. Men si bare et ord, så vil min tjener bli helbredet.» For også jeg en mann under myndighet, og har soldater under meg. Og sier jeg til en, gå, så går han. Og til en annen, kom, så kommer han. Og til tjeneren min, gjør dette, så gjør han det. Og da Jesus hørte det, undret han seg og sa til dem som fulgte etter, «Sannelig, sier jeg dere, ikke engang i Israel har jeg funnet så stor en tro. Jeg sier dere at mange skal komme fra øst og vest og sitte til bords med Abraham, Isak og Jakob i himmelens rike, men rikets sønner skal kaste ut i det ytterste mørket, og der skal det være gråt og tennersknitsel.» Og så sa Jesus til offiseren, «Gå av sted, det skal skje deg som du har trodd.» Og tjeneren hans ble helbredet i samme stund. Amen. Skal vi be til Jesus sammen? Trofaste frelser, fortsetter å prise ditt hellige, dyrebare navn. Takker deg for at du midt iblant oss her i kveld. Takker deg for din vidunderlige nåde. At du åpenbarer din herlighet for oss.
viser oss igjen og igjen hvem du er. Herre, så takker vi deg for at du ser også resten av dette møtet. Takk for alle som samlet her i ditt navn og i ditt hus og om ditt ord. Takk for alle trofaste sjeler som kommer igjen og igjen, igjen og igjen og bærer sin lengsel fram for ditt åsyn. Og takk, Jesus, at du kan svare på vår lengsel med å legge din gjennomsugne hånd på oss. Møt oss her i kveld til ånd, sjel og legem. Møt oss fra den yngste til den eldste. Ja, forbarm deg over oss, Herre, for alle som ser på, alle som følger dette møtet. Åpenbar din godhet, din nåde til hjelp til rette tid for den som trenger deg. Herre, vi legger møte over andre i dine hender. Og takk at du endog formår å krone dette møtet med en sjels frelse, legedom, utfrielse, dåper en hellige ånd og ild, ja, med ny kraft og med nytt mot, mot himmelen. Møt oss, og vi gir deg æren i Jesu navn. Amen. Det er godt å være frelst, venner. Du kan si hva du vil, men det er det største som et menneske kan oppleve i sitt liv. Det er å få lov å komme til Jesus og gi Jesus hjerte og oppleve at syndene blir tilgitt, kastet i forglemselens hav for aldri mer å komme dem i hu. Det er det største som kan skje, det største miraklet som kan skje hos en sjel. Å gå over ifra mørke til lys, ifra død til liv, og bli født på ny til et levende håp. Halleluja. Men det er også nødvendig. Hvis vi har tenkt oss til himmelen, så finnes det bare en vei og en mulighet for å nå det målet. Det er å komme til Jesus, slippe han inn i hjertet, og la han rense syndene bort, ta bolig i vårt indre, og det skjer en ny fødsel i midt av ditt liv da Jesus flytter inn. Halleluja. Vi blir født på ny til et levende håp, og Bibelen sier at uten at du blir født på ny, kan du ikke se Guds rike. Med andre ord, du kan prøve å forestille deg hvordan det er å være frelst. Du kan forestille deg Guds rike. Du kan gjøre deg tanker om det. Du kan se på mange frelste, mange troende som bekjenner seg til Jesus og frelse. Og så kan du utifra det prøve å tenke deg hvordan det er, men du klarer det ikke. For frelsens mirakel og under, det må kun erfares i hjertet. Halleluja. Og når ånden tar bolig i vårt liv ved frelsen, først da er det slør å bli tatt bort fra våre øyne, og vi opplever frelsens nåde og virkelighet i vårt liv. Så det må du aldri sitte og gruble på og lure på, og tenke at, ja, jeg vet nok hvordan det er. Vi vet ikke det, venner, før vi har fått møte Jesus. Halleluja. Og så kjenner Jesus alle våre behov. Det er ikke sånn at når du kommer til Jesus, så har han sagt at når du kommer til meg og søker han, så går alt på skinner, og alt blir en dans på roser. Det skal aldri bli problemer mer. Du skal aldri få det vanskelig mer. Det har Jesus aldri sagt. Men Jesus, han har gitt oss en vei. Halleluja. Han har gitt oss en vei å gå når vi trenger ham. Han har gitt oss en mulighet til å søke nåde til hjelp i rette tid. Om du opplever å møte storm, uvær, vanskeligheter, sykdom og nød over ditt liv, så har vi en å gå til. Han heter Jesus. Og han sier, se jeg med alle dager inntil verdens ende. Halleluja. Og han har ikke sagt at du kan bare komme med den tingen, eller den tingen. Jeg er her bare for de som er plaget med det og det. Du kan komme til Jesus med alt mulig. Det finnes ingen begrensninger hos Jesus. Han er utveier for alle ting, Jesus. Halleluja.
Og når vi leser Guds ord, så ser vi han har også utveier til og med fra døden. Når alt håpløst for meg og deg, så kan Jesus komme og møte det håpløse. Halleluja. Og gjøre under tegnummer. Et av hans navn jo under. Spennende beretning som vi har foran oss her i kveld. Da Jesus var på vei inn i Kapernaum, dette har du sikkert lest mange, mange ganger, så kom denne offiseren til han og bønnfalt ham og sier, «Herre, min tjener ligger lam hjemme med svære plager.» Og Jesus sier til han, «Jeg skal komme og helbrede ham.» Men offiseren svarte, «Herre, jeg ikke verdig til at du kommer inn under mitt tak, men si bare et ord, så blir min tjener helbredet.» Og så sier denne mannen noe helt spesielt. Han sier noe helt spesielt. «For også jeg, sier han, er en mann under myndighet og har soldater under meg.» Og sier jeg til en, gå, så går han. Og sier jeg til en annen, kom, så kommer han. Og til tjeneren min, gjør dette, så gjør han det. For noen spesielle ord. Hva var det denne mannen egentlig hadde sett? Han hadde jo fått oppleve noe, oppdage noe helt ekstraordinært, denne karen. Si bare et ord, så vil tjeneren min bli helbredet. Men da Jesus hørte alt dette som han sier, så hørte du hva Jesus sa. Ikke engang i Israel har jeg funnet så stor en tro. Og så sa Jesus til sist, gå av sted, det skal skje deg som du har trodd. Og hans tjener ble helbredet i samme øyeblikk. Var ikke det fint? Nei, jeg synes det var enormt. Men hva var det han så? Og det kjempeviktig, venner, at vi gjør oss noen tanker akkurat om det han nå viser og forteller til Jesus hva han hadde sett. Jeg ikke verdig lenger til at du går inn under mitt tak, men si bare et ord så blir drengen min helbredet. For også jeg en mann som står under myndighet. Kunne ikke han bare tatt litt ekstra i denne der høvedsmannen, eller offiseren, kunne ikke han bare gitt en ny ordre? Og så skulle alt være i orden. For det var jo det han var vant med. Han var vant med å ta kommando. Han var vant med å befale. Men nå kommer han foran Jesus. Og så har han oppdaget noe så guddommelig. Og jeg hadde nesten lyst til å si, det var ikke kjøtt og blod som hadde vist ham dette. For det han nå hadde sett, det jo overbevist om at det var Gud selv ved den hellige ånd som viste ham. Og vet du hva det var? Hør, venner. At det stor forskjell. Det himmelvid forskjell. På den autoriteten som denne offiseren hadde i sitt yrke, sin kjødelige og menneskelige autoritet, enn den autoriteten som bodde og bor og hviler i Jesu vidunderlige ord og nåde. Jeg har aldri tenkt på dette før, jeg mener, sånn som jeg fikk se det som denne mannen her nå oppdager. Og i dag så hører vi jo
Folk sier, de befaler, altså troende, de befaler. Og de gir ordre. Jeg befaler deg. Og så taler de til, til sykdommen. Og noen sier til og med at de vil ha autoritet over kroppen din. Før de ber for deg. Jeg finner ikke et sted i Guds ord at du og jeg skal ha autoritet over kroppen til noen før vi kan be for noen. Men i Guds ord så sier Bibelen, er noen iblant dere syk, han kaller til seg menighetens eldste. De skal salve den syke med olje og be troens bønn over den syke, og Herren skal reise han opp. Ja, men skal vi ikke ta autoritet da? Hør nå, venner, vi kan ikke ta noe som vi ikke har fått. Det går ikke an å ta en autoritet som Gud ikke har gitt deg. Jeg kan ikke ta noe i meg selv etter min egen lyst og vilje og ta noe som ikke funker og håpe og tro at dette går bra. Hør nå, venner, denne mannen hadde fått se noe guddommelig. Det er stor forskjell på menneskelig, kjødelig autoritet enn den autoriteten som hviler i navnet Jesus. Og Jesus sa, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Og det er stor forskjell. Halleluja! Venner, Jesus han kan møte oss. Og du må ikke tro at Jesus har etterlatt oss faderløs, som han sa i Johannes 14. Når jeg går bort vil jeg be faderen, han skal sende dere talsmannen, den hellige ånd, som skal veilede dere til en hel og fulle sannhet. Og hvem er sannheten? Det er Jesus. Og hvem er Jesus? Han er ordet. Er ikke det flott? Han er ordet. Jeg har heller aldri lest Guds ord. Det er bare noen tanker jeg får utifra mye rart vi hører i vår tid. Men jeg har aldri lest Guds ord at når det gjelder nådegaven til å helbrede, så utruster han spesielle personer for spesielle sykdommer. Jeg har aldri lest det. Har du lest det, må du vise meg det. Jeg har aldri lest at du har den sykdommen du ber for. Du har spesialisert på den, akkurat som vi skal sende en bil på et merkeverste. Venner, Gud har gitt all makt i himmel og på jord. Og han som heter Jesus, han sender sitt ord, og det helbreder, og han gjør som han vil. Halleluja, og det er kraft i hans vunder og sår. Det var bare det at det var viktig å oppdage hvem Jesus er. Og det er viktig å vite hvem vi er, og hva vi er. Og hva er vi, venner? Hør nå, han kommer i hu at vi er støv. Han kommer i hu at vi er støv, og Jesus deler ikke sin ære med noen. Hvordan var det hvis jeg skulle være spesialisert på et område? Vi sender den til Ludvig, sier de da. Gå til Ludvig, for han har det. Ikke sant? Eller gå til Kåre, for han har det. Det er det vi sier. Og hvem får da æren? Ja, det er Ludvig og Kåre. Ikke sant? Men sånn fungerer det jo ikke. Vi skal vise hverandre til Jesus. Han er livsens lys. Han er livsens lys. Og vi formår ingenting uten han, men vi formår alt i han som gjør oss sterk. Og midt i menigheten har han satt velsignelsen. Halleluja. Gå av sted. Det skal skje deg som du har trodd. Hans tjener ble helbredet i samme øyeblikk. Var ikke det flott? Halleluja. Jesus Herre går jo i dag den samme, han venner. Og han forblir det inntil evig tid. Men vi må bli Jesus fokusert. Og så er det viktig at ikke bare vi skal bli Jesus fokusert, men vi som stiller oss fram, må fokusere på Jesus like mye som våre tilhørere skal bli Jesus fokusert. Du bør ikke gå langt, du kan bare gå i Apostelgjerningen 8, så står det om en mann som het Simon og som var trollmann. Vet du hva de sa om han? De sa at han måtte være Guds kraft som kaltes den store, for han gjorde under og tegn, han gjorde trolldomskunster, og holdt folk i Samaria i stor forundring, ved trolldomskunstene sine. Ikke sant?
Men hvem ble æret? Jo, det var han. Det var Simon Trollmann. Inntil det kom en liten, noen kaller en menighetstjener, andre sier at han var en evangelist. Jeg vet ikke hva han sa om seg selv, men det kommer en mann som heter Philip til Samaria og forkynte evangeliet om Jesus. Så enkelt. Halleluja. Og folket ga akt på ham. I det de så de tegn som skjedde i kjølevannet av forkynnelsen av navnet Jesus. Verkbrudden og lamme ble helbredet, onde ånder for ut med høye skrik. Men det var Jesus som ble æret. Halleluja. Han var ikke spesialisert på noe som helst, han. Han forkynte evangeliet. Og jeg har inntrykk av at det er mange spesialister ute i vår tid, venner. Mange spesialister ute i vår tid. Men han som vi skal gå til, han heter Jesus. Kongenes konge, herrenes herre og legenes lege. Og jeg er så glad for at jeg møtte han for 42 år siden snart. Det er det største som skjedde i mitt unge liv. Da jeg gikk over fra døden til liv, fra mørke til lys. Han fødte meg på ny til et levende håp. Og så ble jeg frelst. For en nåde! Ja, det var ikke noe rart at du ble frelst, sier noen, for du var så snill og god. Du var så snill, du var så fin, sa mange til meg. Du er så strøykte meg på huet når jeg sang. Det var før jeg ble frelst. Strøykte meg på hodet når jeg sang han og min sang og min glede. Jeg var ikke frelst. Og det er noe spesielt med den gutten, sa de. Men det var ikke det. Vet du hva Paulus sier? I meg mitt kjød bor der intet godt, sa Paulus. Det var det Paulus som sa. Hva har vi da skrytet av? Ingenting, venner. Skal vi rose oss, så må vår ros være i Herren, han som har gjort det store verket i vårt liv som ikke vi kunne. Halleluja. Og så ble vi frelst. Kom inn i en vidunderlig vekkelse. Og så ble vi opplært i å gå til Jesus med alt som tynger. Ja, for vi kan jo møte ting som tynger oss på veien. Vi kan det. Vi kan møte ting som gjør oss både lei oss og problemfylt. Og så kan det hende at du nesten mister nattesøvn en gang iblant for ting som du møter. Men du må aldri tro at det er noe umenneskelig med deg om du skulle møte en prøvelse som gir deg en liten bekymring. Det du skal vite og tro, det er at du har en å gå til. Halleluja! Med det som tynger deg. Kast all din sorg på meg, sier Jesus, for jeg har omsorg for deg. Det er noe av Jesus sinnelag, det venner. Ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Halleluja. Og Jesus, han er så rik på nåde her i kveld. Hør nå, han er så rik på nåde. Han er så rik på miskunnhet. Han er så rik på barmhjertighet at han kan sende sitt ord til deg der du sitter akkurat nå. Og røre ved deg til helbredelse og legedom. Men aller størst, han vil flytte inn i ditt hjerte og berge din sjel for evigheten. For hva hjelper det om du blir helbredet i ryggen din, eller om du blir helbredet i beinet ditt, eller om du får hørselen tilbake, hvis hjertet ikke er rett for Gud, og du er på vei mot fortapelsen? Frelse først! Og det vil han gjøre her i kveld. Halleluja! Du vet, det overbalanseres i vår tid. Det overfokuseres på helbredelse. Det overfokuseres på mirakler. Mens Jesus, han kommer for å frelse det som er fortapt. Så la det bli noe av din bekymring, du som sitter og lytter akkurat nå. Bekymre deg over evigheten din. Hvor skal jeg tilbringe evigheten? Hvor går jeg? Hvor går min endelikt? Og den kan du forandre på her i kveld. Halleluja! Hva at du løfter ditt blikk mot Jesus og sier, Herre, tilgi meg alle mine synder. Og gi meg et helt nytt liv. Jeg vil bli med til himmelen den dagen du kommer. For å hente dine hjem. Ja, men det er så vanskelig med meg, sier du. Jeg er så håpløst tilfelle. Finnes ikke håpløse tilfeller for Jesus. Han kan møte den som kommer til Gud ved han og forvandle. Halleluja. Han sendte sitt ord og det helbredet. Og det kan han gjøre her i kveld. Han kan helbrede åndslivet. Han kan fornye oss. Er ikke det fint?
Han kan fornye deg så du får lyst til å si halleluja. Jeg håper ikke du sier at du ikke har lyst til å si halleluja. Jeg håper ikke du sier det. Det er mange som trøster seg, vet du, at jeg er ikke en sånn personlighet at jeg sier halleluja, sier noen. Og det er mange som har sagt det til meg opp igjennom tida. Men det vidunderlige er, og det rare er, at når Jesus møter noen av disse her som sier det, er det noen som plutselig roper halleluja, så er det dem. Men det var jo ikke sånn. Nei. Men venner, hør nå. Det er ikke farlig å si halleluja. Det er ikke farlig å si takk, Jesus. Det er ikke usunt å si takk, Jesus, for frelsen. Har du fått noe godt, så er du jo høflig å takke. Ikke sant? Får du en gave av noen, så ser du ikke på den gava, og så ser du vedkommende i ansiktet som har gitt deg gava. Er det sånn du gjør når du får deg gave? Og når vi mottar frelsens gave, hva gjør vi når vi mottar frelsens gave? Gjør vi det? Nei. Da fylles vi med fred og glede. Og så blir vi så takknemlige over at min sjel er berget fra evig fortapelse, redda for himmelen. Og snart kommer Jesus for å hente oss. Er ikke det fint? Jesus kommer snart, venner. Bør ikke være tvil i det hele tatt. Han kommer snart. For å hente sin blodkjøpte skare hjem til herligheten. Tidens tegn tyder på det. Tidens tegn tyder på det. Og det må vi som er frelst våkne opp for. Ja, ufrelste også, sier du. Først og fremst må vi frelste våkne opp. Så vi kan fornye vårt åndsliv ved at vi søker Jesus på nytt igjen. Bli fylt av den hellige ånd. Frelsesfryden vender tilbake. Lovsangen begynner å synges ifra dypet av vårt hjerte. Og så begynner vi å vente. Og det er mange ganger jeg tenker, venner, dersom vi som bekjenner Jesu navnet virkelig venter på Jesus, og virkelig tror at han kommer, så har jeg sagt det tidligere, da hadde det sett annerledes ut iblant mange av våre forsamlinger. Og Jesus må møte oss. Han må møte oss. Så vårt blikk ikke er først og fremst rettet imot det forgjengelige. At vi kun kan glede oss over dette her som forgår. At ikke vår glede er først og fremst vendt imot alt det jordiske vi har. For da er jeg redd vi ligger tynt an, venner, hvis det jordiske får ta all vår glede og all vår fryd, og at vi glemmer det viktigste i vårt liv. Vi har ikke her vårt blivende sted, men han som heter Jesus, han har en plan. Han har beredt en bolig for oss der hjemme. Og snart skal vi herifra. Vi skal ikke være her for evig. Og noen ganger så ser det ut som at vi oppfører oss som vi aldri skulle herifra. Vi trives så godt, for vi har det så godt. Vi lever i luksus, vi vasser i luksus. Og så glemmer vi det viktigste. Snart så bryster skyen. Og han kaller oss hjem til saligheten. Og må Gud møte oss at vi har et boret øre. Og et salvet øye. Og et hjerte som venter på den brustne skyen som snart åpner seg for bruden. Halleluja! Vi reiser snart hjem. Om han møter oss, om han fyller oss, om han sender sitt ord i mitt og ditt liv igjen og igjen, så vi kan formes etter hans ord. Og som salmisten sier, vi kan frelses etter hans ord. Salmisten ba, Herre, frels meg etter ditt ord. Vi skal ikke frelses etter mange andres ønsker og forventninger. Men vår forventning og vårt motto og vårt mål, det er å få lov å være med og søke. Ikke å tekkes kjød, men være ham til behag som har gitt sitt liv for oss på korset. Han kommer snart. Om han møter oss. Han som møtte høvedsmannens tjener. Halleluja. Han kan møte meg og deg. Og hvilken tro, sa Jesus, om denne høvedsmann. Han hadde oppdaget noe kjempeviktig. Han hadde oppdaget dette, min autoritet, min innstilling, min holdning, mitt liv, alt hva jeg kan, alt hva jeg formår. Det blekner
imot hva det Jesus står for og kan gjøre I mitt liv. Halleluja. Han kan møte oss alle sammen her I kveld. Han kan møte deg som ser på. Han kan møte deg som sitter som ingen andre ser akkurat nå. Der du sitter I ensomheten din. Du skal vite at du ikke alene. Men Jesus, han hos deg. Halleluja. Han kaller deg til frelse. Han kaller deg til omvendelse. Han vet hvor du bor. Og han vet hva du trenger. Åpne hjertet for ham. Må Gud velsigne oss alle. Jesus nær. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeg gjør det sånn, venner, mot slutten av min hilsen på møtet her I kveld. At hvis du skulle være blant oss som kjenne på at du har lyst at vi skal være med og be for deg uansett behov om du vil salves med olje eller om det bare gjelder det at du trenger en fornyelse og en ny kraft ifra Jesus så skal du få lov å bringe bønneemnet ditt fram for Jesus du kan få komme fram og bøye dine kne her fremme og så skal brødrene og vi være med og be for deg og du som ser på akkurat nå der du du kan folde hendene dine Så skal du vite at Jesus hos deg. Og så kan han forvandle hele ditt liv. I det øyeblikket du åpner deg fullt ut for Jesus. Ta imot han. Ta imot fornyelse. Du frafallende, kom tilbake. Han skal lege ditt frafall. Du sløver lunken og likegyldig. Han kan fornye. Så det på nytt igjen begynner å brenne. At det ikke bare noen små glør igjen, men at flammene kan begynne å ta fyr på nytt igjen I mitt og ditt liv. At vi kan få lov å være med og tenne andre for himmelen. Så kommer du I Jesu navn som ønsker å komme her I kveld. Skal vi stå opp mot slutten av møtet, så blir det lettere for deg som ønsker å komme. Kom I Jesu navn. Tenker du Min venn på livets ende At din tid her nede så kort Og på hva som siden skal deg hende Når en gang fra jord du rykkes bort For du har evigheten I ditt hjerte Den forblir Om alle ting foregår Skal din lønn Da bli En evig smerte Eller mån Du himlens lykke får Mange tilber Kun det som forsvinner Og har nok med denne verdens ting Bare tomhet den lyst de finner Skjult for dem livets kildespring Kommer du I Jesu navn? Ja, du har evigheten I ditt hjerte Den forblir Om alle ting foregår Skal din lønn da bli en evig smerte Eller mån du himlens lykke får Se han står ved hjertets dør og banker Åpner du Så går han inn til deg For han har alltid bare fredens tanker Så kom I dag Tre inn på korsets vei For du har evigheten I ditt hjerte Den forblir Om alle ting foregår,
skal din lønn da bli en evig smerte? Eller mann, du himlens lykke får? Ja, se han står ved hjertets dør og banker. Åpner du, så går han inn til deg. For han har alltid bare fredens tanker. Så kom i dag, tre inn på korsets vei. Ja, du har evigheten i ditt hjerte. Den forblir om alle ting forgår. Skal din lønn da bli en evig smerte? Eller mon du himlens lykke får? Ja, du har evigheten i ditt hjerte. Den forblir om alle ting forgår. Skal din lønn da bli en evig smerte? Eller mon du himlens lykke får? For Gud er på tronen nu. Syng med! Og han kommer sine i hu. I prøvelsens stunder, og tenk hvilket under, at aldri alene er du. Ja, Gud er på tronen ennu. Og han kommer sine i hu. Hør hans løfter til meg, jeg kan ei glemme deg. For Gud er på tronen ennu. Ja, hør hans løfter til meg, jeg kan ei glemme deg. Gud er på tronen ennu. Halleluja, halleluja. Takk, Jesus. Vær med fortsatt å synge. Namnet Jesus, skjønna namnet Jesus, i det namnet Jesus har jeg liv. Snart skal porten åpnes til Guds himmel. Jeg er hemma, og jeg ser hans ansikte. For det var han som bar det namnet. Ja, han gav det namnet skjønhet. Der han vandrade bland oss i ödmjukhet. Där på Golgata, jag såg hans härlighet. Ja, namnet Jesus, sköna namnet
Jesus har jeg liv i dag. Halleluja. Takk og lov og pris. Er det noen som har lyst til å prise Jesus med oss? Helt imot slutten av møtet her i kvelden også, er det full frihet til det. Pris Jesus, Herren er midt iblant oss. Amen. Jesu navn, Jesu navn, halleluja, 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 halleluja. Og jeg takker deg, far, for du forbereder oss, Herre. Halleluja, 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 halleluja. Jesus, Herre, halleluja, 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 Herre, far i min, halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, vi ære deg. Halleluja, vi ære deg. Halleluja, halleluja. Halleluja, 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 vi ære far i min. Jesu dyrbar navn, halleluja, vi ære deg. Jesu navn, Jesu Kristi navn, halleluja. Amen, amen. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja, vi ære deg, far i min. Jesu navn, Jesu navn. Halleluja, vi ære ditt mektige dyrebare navn, Herre. Halleluja, amen. Halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, ære far i min. Jesu navn, Jesu navn, Jesu navn, Jesu navn. Halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, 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 vi ære deg. Halleluja, halleluja, halleluja. Amen, amen, amen. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, vi kirra marsjokk og råsjonsvånda. Halleluja, vi ære deg, Jesu dyrbar. Halleluja, halleluja, halleluja. Ja, Herre, vi er. Ja. Halleluja. Halleluja, amen, amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja. Ja, vi takker for forkynnelsen her i kveld. Takk, Ludvig, for hva du ga oss. Jeg tenker på det at hvert et møte som vi kommer til, så er det en forberedelse som pågår. Og det er derfor vi... Når vi går på en skole, så er det for at vi skal bli dyktiggjorte. Vi skal bli stansatte til ulike ting. Men når vi går til møter og til gudstjenester, så er det Gud har et ønske om at vi skal ha fokuset rettet imot at han kommer. For det er det vi egentlig er samlet om. Vi er samlet, vi er frelst. Vi har fått oppleve syndernes forlatelse
Vi får oppleve renselse i Jesu blod. Men det som er det absolutt viktigste, og det mest essensielle, det er det at vi skal herifra. Så et hvert møte er et forberedelse for himmelen. Det er en forberedelse. Og det har jeg tenkt mye på. Gjennom den tid som jeg har vært syk, så har jeg tenkt veldig mye på det. Det kommer en dag. Og det er en dag som kalles for også vi kommer for Kristi domstol, står der. Og det er viktig at vi er våkne, slik at vi står, kan stå innenfor han, uten skam eller uten noen ting. Så vi bare sier takk, Ludvig, for du gav oss i kveld, og vi ser frem til morgendagen, og vi la oss bare be at Gud skal få lov til å røre ved mitt liv og ditt liv, at Gud skal få lov til å gjøre sin gjerning i oss, ved sin ånd. At han skal få lov til å løfte oss opp på høyre grunn. Det er det jeg snakker om. Troens grunn. Så vi skal få lov til å se han som er troens far. Så velsignelse over hver enkelt en fortsatt denne kvelden her, og velsignelse over natta som ligger foran. Så sier vi takk for i kveld.